Hallo, ja. Ja, hallo, var det Per Eira? Ja, det er Per Eira. Ja, hallo, det er Tom Kåre Størvik som ringer. Jeg ringer til deg angående kampen i går. Jeg satt og så litt på sportsrevyen etter kampen i går, og var vel litt ufin. Det var, så lurte jeg på, jeg prøvde å få tag i Ulstein på mobiltelefonen, og finne han ikke, han er på svareren. Vet du hvor jeg treffet han, eller? Nei, kødder du, eller? Neida. Jeg tenker litt på det i garderoben etterpå. Jeg ble litt sinnet på han der, og jeg snakket med han, det var jo når jeg var nede i fjor i Vikinghus, og det var liksom, jeg synes det var litt sånn dårlig å skilles på den måten der, liksom. Dermed så ville jeg bare ringe opp til han igjen, og bare si at det var ikke, for jeg banen har steket litt på det, for vi var sure, liksom, når vi gikk av banen, og fikk ikke prate med han etterpå. Ok. Så jeg lurte på, har du penning på hvor han er henne? Jeg har telefonnummeret, sånn, ja. Ja, kan jeg få det av det der? Det er det samme som du har, men to siste numre er 05. 05 på slutten. Ja, det var der, det var det jeg ringte, men han tok ikke telefonen, det var bare svareren. Kunne du gitt han en liten beskjed fra meg eller noe sånt nå? Kan du be han ringe et mobilnummer, eller? Mobilnummeret ditt, eller? Ja. Ja, hva er det for da? Det er 915. 913. 47. Ja. 47. 915, 47. 47, ja. Ja. 565. Ja, ok. Jeg vet ikke, men det var bare Fuglestad som jeg så vidt var borte i ankeren der. Han, du må bare ta så hilse han fra meg og si at det var meningen. Den inne der, den var meningen. Men han tullet meg etterpå, så det gikk greit. Ja. Men Ulstein virker ikke noe sur på fly hjem, eller? Nei, jeg gjør ikke det. Nei, ok. Nei, for han kødda sa liksom at du var ikke sånn, jeg trodde liksom du var en fin fyr, sa han til meg, og men så sa jeg at hvis du ikke skjerper den, så får du den på kjeften, sa jeg. Da, jeg synes ikke det hører hjemme, og da synes jeg det var litt dårlig gjort av meg, men har du mulighet for å gi han en liten beskjed der, da? Ja, det er ikke deg der, vet du. Hæ? Du kødder nå? Neida, det er Tom Kåre, så. Men hvis du bare kan gi beskjed om det, så hadde jeg satt stor pris på det. Ja, så prøver jeg først. Ja, hva vil du si til han da? Nei, det er jo sagt da. Ja, men hva har du tenkt, hvordan vil du legge det fram for han? Ja, men det kan jeg bestemme, eller jeg jobber meg selv, vet du. Ja, men du må sørge for at han forstår at det er alvor, og at det ikke er noe tull da. Ja, jeg skal begynne å ringe deg selv. Ja. Nei, men det glemmer du det. Sånn at det jeg sa er at han skal få seg en på kjeften og sånt, det var ikke meningen av det. Men du hadde vel, for eksempel hvis jeg hadde sagt det der, du hadde skjønt det, at liksom i kampens hete så sier du det en del ting, ikke sant? Ja, det var det. Ja, ok. Det er jo de fleste av det. Ja, så du hadde ikke blitt forbannet du altså, hvis jeg hadde sagt noe sånt til deg, for eksempel? Nei, jeg hadde ikke det. Nei, ok. Men kanskje du bare hilser han fra meg da, og sier at det var ikke noe vondt ment, og du kan ikke fortelle meg litt hvordan du tenkte å legge det fram, for eksempel? Nei, når du sier sånn, så vet jeg at jeg ikke hadde, ikke sant? Ja, du gjør det, ja. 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 Hvem du tror skal ringe, da? Hva sa du? Hvem du tror skal ringe? Ulf Karlsen, kanskje? Ulf Karlsen? Nei, det er ikke Ulf Karlsen. Vi går ut ifra du spiller fotball med en sette Thomas Myhre. Ja. Ja, riktig. Han ringte til en sette Kristian Valen. Ja, ok. Og så sa han da... Nå skjønner jeg det litt om det. Ja, han sa du hadde så dårlig humor. Og lurte på om vi ikke kunne ta deg en liten egn. Nei, men jeg skjønte at det var noe i ære, tror jeg. Faen dårlig, vet du. men vi tenkte det at det her kommer aldri til å gå på noe sånt nå, men allikevel, vi måtte jo få lov. Ja, det hadde gått av det. Faen, det var dårlig, vet du. Ja, det var dårlig. Ja, Myhre, eller? Kristian Malm.